Bragepris nummer to. Har man like mange sommerfugler i magen som ved første anledning i 2009? Jeg tror det var flere i dag. Faktisk, ja. Mm. Og så sier du noe fint på talerstolen her. Du skryter, du begynner også med å skryte fælt av alle kollegene dine som skriver barnebøker. Hvorfor gjør du det? Fordi jeg er blitt veldig glad i deg, og fordi at jeg opplever, ja, det er sånn som jeg sa, at jeg opplever å ha kollegaer, da, og det betyr enormt mye. Det er en gjerne ikke i starten. Da sitter en for seg selv, og nå har en alltid noen en kan snakke med når det er vanskelig, eller bli inspirert av, eller sånn som et kollega. Ja, jeg opplever at jeg har kollegaer, og at vi holder på med noe som er veldig viktig, da, i lag, ja. Tenker på vaffelhjertet. Det er 30 land han er utgitt i, og kanskje, tror du dette her blir en ny sånn type bok? Det synes jeg er vanskelig å si, da, men det, jeg opplever at mange synes det er kjekt å treffe igjen disse karakterene, da, og det måtte jeg nå til slutt innrømme selv også, at det var ganske kjekt. Så det får vi se. Mm. Hvor skal den prisen stå nå? Jeg er litt usikker, for jeg er veldig, eller, den er veldig tunge, og jeg har små unger, så jeg må sette den en sikker plass.